I denne filmen her har jeg tenkt å vise veldig raskt hvordan jeg kan sette inn topptekst og bunntekst i et dokument som jeg har skrevet. Og det jeg kan gjøre, det er enten å gå via sett inn fanen i Word som jeg viser her nå. Og der har du en kategori som heter topptekst og bunntekst. Eller jeg kan dobbeltklikke i margen øverst på siden i dokumentet mitt. Og der kommer jeg inn i topptekst. Her kan jeg skrive den informasjonen jeg ønsker å ha med meg, for eksempel navnet mitt. Og ofte så er det kanskje greit å ha titel på dokumentet. Da bruker jeg tab på tastaturet for å komme til midten av toppteksten, og så skriver jeg refleksjonsnotat, som er dette eksempelet her. For å komme helt til høyre i toppteksten, så bruker jeg tab en gang til, og skrive for eksempel høsten 2014. Der har jeg skrevet toppteksten i dokumentet mitt, og det som skjer da, det er at hver side i dokumentet vil inneholde den informasjonen, så lenge jeg ikke gjør noen grep. Og da kan jeg gå ut av toppteksten, og se at den er litt gråere ut på begge sider, og litt mer sånn skjult. Du kan selvfølgelig gjøre flere endringer på hvordan det ser ut, men nå har jeg satt inn topptekst, og da skal jeg også sette inn bunntekst i form av sidetall. På sett inn fanen så finner jeg igjen den kategorien som heter topptekst og bunntekst, og her har du sidetall. Jeg setter inn sidetall nederst på siden og til høyre. Dere kan velge andre formater om dere vil. Her har jeg da satt inn bunntekst i form av sidetall, og da vil han automatisk telle antall sider i dokumentet ditt. Nå gikk jeg fra side 1 til side 2, og da står det 2 her nederst. Jo flere sider jeg skriver, så vil den fortsette å telle. Når jeg setter inn sidetall eller topptekst, så får jeg opp denne menyen her. Og her kan jeg gjøre noen små grep hvis jeg vil gjøre forandringer på hvordan det ser ut i topptekst og bunntekst. Hvis du har en forside som du har laget, og du ikke vil ha dette her som jeg har nettopp skrevet inn synlig, så kan jeg også velge en knapp som heter annerledes første side i dette dokumentet her, eller spesiell første side, som det ofte står. Og det som skjer da, er at første siden i dokumentet fjerner den informasjonen som jeg hadde skrevet inn, både i toppteksten og bunnteksten. Men fra og med side 2, så vil denne være synlig. Både topptekst og bunntekst. Går jeg ut av topptekst og bunntekst, og da har jeg satt inn det i mitt dokument.